mistenkelig. Utfør en sensorskanning av området forut. Jeg mistenker det nå der. Kaptein, sensor plukker opp et skip. Hva er status? Det har skjoldene oppe, og det har oss i sikte. Jeg visste. Skal vi gå i rød alarm? Ok. Rød alarm. Opp med skjold. Mottatt. Opp med styrbord skjold. Status på det. Kom an, skjold. Vi trenger skjold. Mottatt. Skjold settes opp på styrbordsiden. Har du lås på skipet? Kaptein, vi har sensorlås på skipet. Skal vi fyre missil? Hva er status på våpen? Kaptein, vi har ikke torpedo nå. Den er halvferdig. Akkurat, ok. Lad aktevåpen og lad forvåpen. Vi tar ingen sjanse her nå. Ok, laster torpedo i front og i akter. Nå. Kaptein, vi hadde innkommet missil. Ok, under manøver, under manøver. Ok, hold fort her. Ok, nå har vi det. Kaptein, vi har torpedo klar foran og bak. Bare si fra når vi skyter. Full frem forut, og skyt. Nå, fyr! Yes. Kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Yes! Space cadets! Sånn. Det er ikke lov til å endre på det etterpå å bygge sammen, så jeg må passe på å bygge riktig. Hei, velkommen til Bredspillen Takers. Dette er den første episoden i sesong 4, så dette er det fjerde året jeg holder på med dette her. Nå skal vi over til noe helt unikt, og det er Space Cadets. Dette er et lagspill. Du spiller ett lag mot et annet lag. Og så er det selvfølgelig om å gjøre og skyte ned den andre. Det er tatt med ro, det er ingen som dør her. Det er jo trening, det er jo kadett, altså Space Cadets. Spillebrettet ser kanskje ikke så veldig interessant ut. Det er jo bare noe rutenett, og så har du minefelt, og du har sånn diamanter, og så har du romskipene og flyer rundt omkring. Det er ikke spesielt kult å se på sånn sett, men når du ser noen som spiller her, så tenker du med en gang, åh, dette er vanvittig kult. Du sitter nemlig ikke og venter på tur her. Du triller terninger i ett sett, altså kapteinen i skipet, triller terninger, sånn. Og så man delegerer de terningene til de riktige stasjonene. Og så kan de stasjonene igjen bruke terningen til å få sine ting til å virke igjen. Så for eksempel her da. Kaptein triller disse hvite terningene her, som er helt vanlige. Og så kan han bruke de terningene til å delegere til stasjonen. Men de har lyst til å ha våpen. Våpen er denne stasjonen her, som er terning 1. Ingen enere her, så da triller vi om igjen. Da er vi 1, 2 enere. Så nå kan han her, våpenmannen, ta to terninger av sine våpenterninger. Og trille de. Og så prøver han å legge de på plass. Og så kan jeg gi tilbake terningen. Jeg bruker energi da, til å legge terningen på plass. Og så har jeg en terning igjen. Ja, da har vi den. Nå har vi en halv missil ferdig. Men dette er jo bare en stasjon. Dette er våpen. Du har tractor beam. Sånn. Og så har du sensor. Og så har du skjold. Og så har du tractor beam. Og så har du stasjonen i seg selv, altså kapteinrollen. Og du skjønner det at å ta hensyn til alt dette på en gang, det går ikke. Så du må være flere spillere. Men ser du han som sitter på andre siden av bordet der? Det er også en kaptein med et lag. Og vet du hva? De venter ikke på tur. De triller samtidig med oss. Første mann til å gjøre det riktig. Og det er hektisk til 1000. Og det er så utrolig bra, altså. Det ene laget styrer skipet her. Som kan flytte rundt omkring. Det andre laget styrer skipet her. Som kan flytte rundt omkring. Om de kommer nærme nok til hverandre, så kan de skyte på hverandre. Hvis, og bare hvis, de har missilen i boks. Og de har sensorene i boks, og at de kan skyte, at det er lang nok avstand. I tillegg så må du sørge for at fienden ikke har undermanøver, og at de ikke har flyttet seg i mellomtida. Hopp. For ting skjer så fort her at det er vanskelig å holde med. Kapteinen, han må følge på brettet, han må høre på hva sine medspillere sier, ja. Våpen trenger terninger til å få flere våpen, og skjold trenger flere skjold, og kapteinen må velge da hvem skal få hva, og hvordan, og hva skal gjøres. Og så har du navigasjon i tillegg, og den er veldig viktig å ha. Plutselig så bytter du vekk, og så er han der, og skyter på ingenting. Det spillet her, det er absolutt samarbeidsspill, men det er samarbeid på hvert sitt lag. Så du har to lag som kjemper alt de kan mot hverandre for å vinne selvfølgelig. Og terningen trilles i ett sett, og det er bare å prøve å legge den beste taktikken, og håpe at du gjør det riktig. Men pass på, for når noen skyter, så pauser spillet. Da har det ikke lov til å trille noen terninger med, for da skal vi sjekke terninger med hverandre og se om vi treffer eller ikke. Hvis du treffer, så mister du
disse hvite terningene, de dyrebare hvite terningene. Og de går her. Ikke miste disse, da har du færre terninger å rytte med, og færre energikuber å gi til dine medspillere. Så for all del, ikke bli truffet, men det skjer jo, og det er jo litt av moro. Så har du litt sånn krystaller rundt omkring, og andre måter du kan prøve å stikke av på, eller gjøre det, gi deg fordeler selv. Spillet kommer med en høy med terninger. Og spillet med dette her, alene, det går ikke, det er så mye å tenke på. Du må spille med minst to på hver side av kartet. Men det funker veldig, veldig bra. Så hvis du var bittelitt fan av Star Trek, eller tenker at det her er et kult samarbeidsspill, så ikke nøl, skaff Space Cadets Dice Duel. Det er et fantastisk kult spill, med høy tempo og masse interaksjon. Så jeg liker det veldig godt, og hjertet pumper utrolig mye etter å være ferdig. Yes, det var det for denne gangen i Brettspill med Takras, episode 1 i sesong 4. Jeg håper å se deg igjen i neste episode, så håper jeg du får prøve å spille her. Vi snakkes!